ute langs veggen på dette ambisiøse byggverket. Det er blått og gult og rødt, sånn at du ser det veldig tydelig. Det er jo veldig gøy. Jeg har ikke fått lov til oss å... Jeg har ikke sett soverommene disse søndagene. Vi ser utsikten her litt. Oi, nå har det akkurat blitt fint her. Litt sånn overskyet tidligere da. Men som vanlig så har vi jo sol og værgudene. Som jeg snakket om tidligere. Det er busker, det er ekte vegetasjon, og det er små kupler hvor man da kan stå og speide ut gjennom disse fine, bittesmå vinduene. Her har vi mer rød farge og vegetasjon side om side. Et lite studio der inne, og nok en lampe som viser hvor Dandil belyser borgerne. Ikke er verdens beste prater. Det er en såkalt søppelkasse fra Romaninten. Dette er den gule fargen, og den blå fargen. Som mer eller mindre ser ut som tapet. Ja. Noen ser gøy å gå opp disse trappene. For det her sto de da. En god del småsoldater. Ja. Inngangsparti der nede. Og så en liten krokodille. Som stikker ut på hjørnet. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ja. Her går det an å da ta en liten strål for de som ønsker det. For det. Og så har du
slags vegetasjon som vokser. Alle har det gøy her I denne fine bygningen. Klassisk lampe, hvor de ikke har skiftet lyspærer på noen 100 år. Og så kommer vi ned I selve inngangspartiet. Det så fint her. Det så fint. Hadde jeg kunnet velge selv, så hadde jeg gjerne bodd her. Men dette så turistifisert, og gult og blått at måtte nok ha gått gjennom noen opppussingsrunder før jeg hadde kunnet flytte inn. Se her, ja. Oi. Sorry. Og flere poserer på si hei nå trenger ikke dere dra nå har jeg tatt dere med på den lille rundturen som koster da 140 eurokroner. Eller noe sånt. Se på det, se på det. Og det tok deg 7 minutter. Sette pris på om du bare setter en bitteliten sum på min konto, eller vår konto. Dette jo et større produksjonsselskap som produserer sånn at dere skal slippe å kjøpe flybillett, bussbilletter og inngangsbilletter. Den fantastiske lille perla I menneskets historie. Jeg borte her og så lese litt fort gjennom hva som egentlig har skjedd. Det det ingen som vet. Men det skjedde I 1838. Og kong Ferdinand den andre fant ut at han skulle bygge sitt eget lille herberge, da. Palace of Pena heter det.